Takk, president. Først vil jeg bare kort komme inn på noe som ble diskutert i replikkordskiftet i sted. Dette med obligatorisk vaksinering. Jeg synes det er litt rart at helseministeren ikke erkjenner at Arbeiderpartiet i 2019 fremmet et forslag om at Stortinget ber regjeringen innføre obligatorisk vaksine for barnehageansatte. Det er en MMR-vaksine, det vises til i merknaden. Og Arbeiderpartiet skriver at det er svært alvorlig at barn utsettes for smitterisiko fordi voksenpersoner nekter å ta vaksine. Så det er litt sånn forskjell på liv og lære her, for å være helt ærlig. Så har jeg behov for å snakke mer om antibiotikaresistens. Det er en av de største truslene mot folkehelse. Det er ikke et hypotetisk problem. Det rammer allerede i dag svært mange mennesker, og mange dør i verden og i Europa. I Norge har vi vært flinke, svært flinke. Jeg er veldig stolt av det arbeidet vår regjering gjorde på dette området. Den nasjonale strategien, målene der ble oppnådd. Men vi hadde også et veldig sterkt internasjonalt engasjement. Det er viktig. Fordi antibiotikaresistens er en global, stor helseutfordring. Det sier WHO. Det sier EU-parlamentet, som senest i går vedtok en ny resolusjon om dette. Der de ber alle nasjoner om å ha nasjonale strategier som skal oppdateres minst hvert annet år. Erna Solberg tok i sitt innlegg i FNs hovedforsamling opp antibiotikaresistens. Stilte fire krav til verdens helseministre på antibiotikaresistens. Da helseministeren for kort tid siden talte til Verdens helseorganisasjon i anledning dens 75-årsjubileum, nevnte hun ikke antibiotikaresistens med ett ord. Det er så enormt stor forskjell på det Arbeiderpartiet og Senterpartiet gjorde da de var i opposisjon. Da forsøkte de høylytt å sparke inn åpne dører og lage et slags bilde av at det måtte gjøres mye mer, både i Norge og internasjonalt, på antibiotikaresistens. Mens det vi ser nå, etter to år i regjering, så har man ikke engang klart å få på plass den nasjonale strategien som ble startet opp under vår regjering, som utløp i 2020, men som selvfølgelig på grunn av koronapandemien fikk utsettelser. Nå er det to år inn i denne regjeringsperioden, og vi har enda ikke en nasjonal strategi. Det er rett og slett pinlig dårlig. Det må man gjøre noe med, og jeg forventer at det kommer på plass snarlig. Takk.